Hei, og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag har jeg et utvalg osta fra Bos ysteri på Jæren. På litt forbi Undheim på Høgjæren, hvis du er veldig kjent. Når du kommer der, så vil du kjøre forbi Knuda Heio, som var Garborgs sin heim. Og så litt til, og så tar du av Aurenes vattnet og kjører inn til Aurenes gar. Og der holdt det Bo til med melk da, som man får fra geitene på garen. Så, og i dag har jeg med et kobbel. Det er jo de to mest kjente. Det er lille aske her, fin dekka med aske og flott skorpe. Og så er det fjelltopp. De er litt sånn runde og flate fjelltoppene på Jæren da. For en sunnmøring så er det jo liksom ikke så veldig utfordrende, for å si det sånn. Og så har jeg med snøball. Fin og hvit med flott skorpe. Jeg har to av den. Og så har jeg snøball med aske. Og så har vi med denne pyramida her. Så også den med aske. Så skal jeg smake disse ostene i tur og orden. Men gjør det litt sånn enkeltvis, eller så blir det så fryktelig lang video. Men Bo har jo blitt veldig kjent for sine gode oster, både i Norge og utenfor Norge. Han har vunnet det norske måltid, han fikk Super Gold i World Cheese Awards i London i fjor. Ostene er ettertraktet på restauranter og i butikker, og du kan også få det i en del supermarked rundt om i landet. Han har gjort det veldig godt, men har jobbet hardt for det. Så en ting er jo å lage ost, en annen ting er å ha tilgang på god melk, og det har Bo. Så det er jo da grunnlaget for at suksessen har kommet, og det skal han ha all ære for, det skal han. Så neste gang du er ute og handler ost og vil ha en skjerk type, så se etter ostene fra Bo. Spesielt Lille Aske og Fjelltopp er kanskje de som er mest tilgjengelige.